God president, jeg tillater meg å stille følgende spørsmål til kulturministeren. Kulturdepartementet har i mange år kommunisert at de kommer til å legge fram forslag om å forandre loven som regulerer pensjonen til ballettdansere og operasangere ved Norske Opera og Ballett, den såkalte operapensjonsloven. I fjor ble det presentert noen parametere for det nye systemet, men det ble ikke lagt fram en helhetlig modell. Hvordan er framdriften i Kulturdepartementets arbeid med ny operapensjonslov? Statsråd Helleland. President, den økonomiske situasjonen for Norsk Opera og Ballett, den er svært anstrengt. Det skyldes i all hovedsak de økonomiske belastningene som følger av operapensjonsloven. Det må utvikles bærekraftige pensjonsordninger i operaen, og det krever at dagens operapensjonslov avvikles. Kulturdepartementet har over lengre tid arbeidet med et forslag til endring av operapensjonsloven. Det er et komplisert arbeid som tar tid. Onsdag forrige uke så ble operaens ledelse og arbeidstakerorganisasjonene orientert om hovedlinjene i forslaget som departementet jobber med. Departementet ønsker å erstatte dagens operapensjonslov med en ordning som sikrer de kunstneriske utøverne flerårig støtte til omstilling når de når aldersgrensa for pliktig fratreden. Detaljene i en sånn ny ordning bør i størst mulig grad avtales lokalt mellom partene. Jeg håper, president, på god dialog i arbeidet med operaens ledelse og arbeidstakerorganisasjonene om det vi ser på som helt nødvendige endringer i et pensjonsopplegg som ikke er bærekraftig for operaens økonomi. Takk, president, og takk for svaret. Det som forunder meg litt, det er jo at regjeringen har jo også satt ned et annet utvalg som ser på pensjon for alle som har særpensjonsavtaler. Og det som forundrer meg, det er jo at man ikke også har kunnet ta da operapensjonsloven og de som har særavtaler der inn i det samme arbeidet. Men man velger altså å behandle opera og ballettdansere for seg. Hva er grunnen til at man ikke har også kunnet sett på dette i sammenheng med alle de andre som nå er under vurdering når det gjelder særpensjonsavtaler? Ja, president, det er jo fordi at det er jo, som jeg også sa i mitt svar, det her er jo et arbeid som tar lang tid, og det er en god stund siden at det her arbeidet ble satt i gang. Regjeringen mener at det her er et helt nødvendig arbeid som blir satt i gang, fordi vi ikke kan forsvare og opprettholde en særskilt pensjonsopplegg for de kunstneriske ansatte i operaen, som innebærer en pensjonsalder som faktisk ligger 31, 20 og 16 år under det arbeidsmiljøloven i dag setter som øvre aldersgrense, som nemlig 72 år. Forslaget handler om å legge til rette for at kunstnerne kan gå over i annet arbeid etter en karriere i operaen, i stedet for å motta pensjon ved oppnådd aldersgrense livet ut. Og da snakker vi om særaldersgrense på 41 år for dansere, 52 år for sangsolister og 56 år for koret. Ja, president, jeg er fullstendig klar over at pensjonsutgiftene ved Norsk Opera og Ballett har og er en krevende sak, men samtidig så handler dette også om å ivareta noen som har faktisk valgt å gjøre dette til sitt livsverk og gått inn i dette under det pensjonsregimet som har vært fram til nå. I sitt første svar så refererte kulturministeren til et møte som hadde vært med operaens ledelse og arbeidstakerorganisasjonene. Kan hun si litt om hva denne overgangsperioden handler om, og hvor lenge vil man da ha en sånn overgangsperiode? Statsråd. Ja, vi har jo hatt noen møter med de berørte. Vi har jo en tid jobbet med det her forslaget, og vi har invitert partene til å komme med sitt syn på saken før vi ferdigstiller høringsnotatet. Og høringsnotatet tar vi sikte på å sende ut om ikke så alt for lenge. Der vil vi komme tilbake til detaljene, men det er jo riktig det at vi er nødt til å komme med et erstatning som et omstillingstilskudd når de når aldersgrense for pliktig fra
opptreden, at vi faser ut pensjonsordningen sånn som den I dag. Og jeg skjønner jo at det skaper usikkerhet, og det derfor også jeg synes at det helt nødvendig at når vi har startet på det arbeidet, som en god stund siden, at vi fortsetter det I dialog med partene, og at det her noe vi får avklart, sånn at det ikke tar alt for lang tid med usikkerhet for dem som berøres.